Resistans terapist får svært skadet og overbehandlet hår. Ved erosjonsnivå 3 og FIE. Lengder og spisser nærest av kraften fra fiberakapp. Seks aminosyrer, hveteprotein og ekstrakt av myrotamnus, flabellofiola For en optimal gjenoppbygging. Håret gjenvender sin styrke, glans og gir en silkeblød følelse. Fordi overbehandlet og skadet hår finnes i hårets ytre områder og lengder, består terapist av én mask og et Livin-serum for å styrke lengdene helt optimalt. Serumterapist er vår mest reparerende serum. Det kan brukes både i fuktig og tørt hår. Og den har varmebeskyttende opptil 230 grader.